Jeg forstår veien på Stavanger som er kjøretøy registrert og skiltet på veien. Nei. Nei. Hvor kjørte du noe nettopp? Jeg kjørte ikke her. Nei, men det er ingenting å si. Det blir klekkelig bot til deg, mister. Nei. Endelig fått lønnen min! Litt ned penger! Hva er penger? Hva er pengene? Det er 100.000 for en barn. Ja, så er det ut å stemme her. Jo, for det var hver vinne. Ja. Det er greit? Mhm. Ok. Det er god handel. Oi, gud. Respekt, mann. Dette får jeg lov over den nysenderen vi sa. Jeg har hjelp for din drepte broren min, jævla svin!
Irish friend. My name is Forrest Gump. People call me Forrest Gump. I like to be shrimps. Stop.